silent night. Ventlet. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, from your virgin mother and child. Sleeping heavenly peace, sleeping heavenly peace. Yeah. Silent night, holy night. Christ, the Savior, is born. Yes, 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 he is now. Christ, the Savior, is born. Hallelujah, hallelujah. Christ is born. Christ was born. Yes. Oh, I did good, so. Yes, hold on. Nah. Det er bare jeg. Det er bare så... Nei, jeg overdriver ikke, altså. Det her er virkelig julestemning. Virkelig føler at jula har... Jula... Christmas came true this year. Jula kom gjennom i år. I år på en måte. Jeg klarer ikke å si det på norsk en gang. Jula kom gjennom og vise seg. Et lys som bare åpenbart seg foran meg i år. Denne jula. Nå gjør det. Ja, det er meg da. Vi er da veldig normal her. Må ikke tro noe annet. Her gjør det bra, ja. Det er bare sånn jeg er, Lasse. Har det alltid vært sånn da? Går ikke an å forandre på meg. Går ikke an å få meg til å oppføre meg som folk, vet du. Det blir vanskelig det, vet du. Jeg var veldig dummel som datne. Og måtte skifte fordi den... De holdt ikke. Det mangler jo egentlig en sånn på andre siden av denne. Vil ikke vise frem rumpa seg. Neida. Neida, langt ifra. Neida, ironi da, vet du. Ja, hva jeg skal ha nå da? Sukker i lett er den beste. Sukker i lett er det beste sukkeret jeg har gitt nok. Og sukker. Du må bruke 5 skjeer i stedet for 2 skjeer i teen. Helt sykt. Det du må. 5 skjeer i stedet for 2. Så ille er det her. Men den beste teen da. Det er denne Celestial Seasonings. Sin te. Tida sin her godt da, tror jeg. Skal jeg ha den her i panna? Det er mye bjerde. Sånn. Denne Celestial Seasonings. Chai te. Decaf. Indian Spice. Den er god. Den ble anbefalt her en dag. Her er det min... Hår! Kan du ikke ha noe annet til? Å, jeg tror jeg må vaske hele vei da. Neida. Det er vet du, så ille er ikke ADHD-en min, altså.
Nei, ok, jeg tuller, ja. Nei, nå må jeg holde meg til en ting om gangen, ja. Så ille er det ikke, altså. Bare så greit det. Ja, da tar jeg slenge opp med den, ja, i tennekoppen. Veldig godt, det. Her er det jeg som har vært ut. Skjører jo det. Det er Mali-stempelet, det. Mali, Mali has been here. Det er nesten nå. Kunne jeg stått det under der. Ja, så bruker jeg den her, så bruker jeg litt sånn sukkerlett opplegg. Søtningsmedel. Søtningsmedel! Fra Sverige. Og så... Alpro soya. Usøttet da. Og kjenner jeg bonen din i meg, at jeg føler at det kommer inn i karakteren. Noe ganske sånn kjem og sånn smyger seg gjennom kroppen og gjennom årene. Kjemmer noen ny karakter, så bare... Så bare tar opp melka, bare... Nei, jeg er ikke så ille. Jeg kan ikke sløs. Hvor litt akkurat så bare får opp nå på kamera. Ikke at hvor det svart er bare... Men sånn da. Nei, drit i det sånn da. Det er ikke du. Så gærlig kan jeg ikke holde på, for da mister jeg tråden i alt det her. Hadde tenkt å ha en viss rød tråd i denne episode. I denne serien, da. Ja, da har jeg ordnet meg, så litt, da har jeg opp i litt av denne typen. Så ja, for det er for vondt i magen, må vi ha vanlig mulk! Ja, nå må vi ha det her. Like godt når du blir vant, så er det like godt. Ikke begynner med det, så blir du vant til det. Blir som regel vant til det meste. Og her skjønner du meg, for det er ferdig der. Skal vi ta så mye kjøtt? Så skal vi ha noen kjøtt, ja, nesten oppi fem. Nå blir det fem kjøtt, og det som sykker, da tar jeg det bare. Så skal vi ha tyggere oppi. Det er ikke noe tvil eller denne. Så jeg vil ikke ha noen gule fingre, da. Det som er godt å ha oppi, det er jo litt kanel. Veldig bra. Da har vi litt kanel oppi. For å få det enda litt bedre smak, kan det være nydelig å ha oppi litt grønne skinnutuber. Chili powder extra hot, baby. Jeg har lært en ting jeg ikke hører på noen. Hører bare på deg selv og din indre stemme. Når det gjelder absolutt alt her i livet. Så hører bare på deg selv og din indre stemme. Men min indre stemme forteller meg nå at dette er kult. Og at dette, den stilen her, det er den nye stilen. Dette er en slags god, gypsy, emo, trailer trash look. Så, hva skal vi si? Ja, det er jo en kryssning, jeg er så glad i å snakke om kryssninger. Ja, av rasa, og nei, ja, ikke, nei, jo, det, og jo, ja, da. Jo, mer blandet, jo, liker jeg. Men, ja, nei, det har vært kanskje litt vekkert, ja, da, flaut. Åh, det, hva som skjer? Ja, tilfellig dukken, at det bare henger. Trøyde jo, da, det... Ja, altså, jeg har ikke plass på høvet en gang jeg gjør noe. Nei, da. Det viser seg ikke engang. Nei, ofte er jeg veldig av den her, altså. Det står jo ikke så galt. Her er jeg like, ja. Ja, nei, jeg vil bare at dere skal skjønne at, ja, her, det er liksom inspirert av Japan litt grann også. De er så glad i Japan og i Tokyo, så er de så glad i å ha i så mye rart. Håret blir sånn emo-lolita-opplegg. Eller sånn lolita-stil. Ja. God tenn her, altså. Det er litt sånn jordbær-smak innå. Smaker egentlig bedre hvis du ikke er surer. Det er bare fakta. Det er bare uvanlig. Det smaker bedre når du får liksom smakt på tjen. Det er litt som vinsmaking, nesten. Du drikker ikke vin med sugerør heller, vet du. Bare går ikke. Før jeg går nå, som en sånn avslutning på det hele, å spørre England. Hva vil England nå i år? I jula i år. Hva vil England? Oss. Vil de plage oss? Eller plage oss de vil? Det er ikke noe særlig, nei. Vi liker ikke å bli plagget, nei. Nei. Og så skal vi blande kontrollen godt, da.
dem godt gjøre før vi trekker dagens englekortet, så kan vi gjøre hver dag. Hva englene vil oss I dag? Det bare å si god jul? Eller hva det? Sist en gang I jul tidligere, så jeg kan linke under til en julevideo laget før. 2015, tror jeg var, eller 14. Så ville englene bare si oss god jul. Og det veldig, veldig enkelt, og det kanskje bare det de vil I dag også. Englene rundt oss, og vi har alle skytsengel, og vi har alle guider rundt oss. Spirit guider, hva de på svagspråket. Og de hjelper dem, eller guiderne, de med overalt. Og ja da, nå så sitter de nå, mine guider sitter nå der, og hvis jeg ber dem om å sitte på senga, på sengekanten, så gjør de det, og da sitter de der og ber for meg. Og det de sier, det jeg sier, bare dem, kjære engler, spurt hva du kan ikke gjøre livet lettere for indremålet. Kan du få lag musikken sin, lag alle videoene sine, og fortsette å være seg selv, og fortsette å bare være sånn halvdeles idiot, halvdeles slash kloven. Kan jeg få fortsette å være så snill? Vær så snill og få være sånn, så si, det gjør jeg en gang, ja, det en sånn veldig glede, en energi, de prøver å hjelpe oss I hverdagen. Ja, prøver å hjelpe oss til å være den vi det det som energien, og de leder oss på riktig vei, på riktig bane I livet. Ja, og nå sitter de der da, trenger ikke å snakke til dem, ja du kan det da, men hvis jeg ber dem å komme nærmere, så gjør de det da. Sånn det. Sånn åndeverden. Og nå skal vi bare trekke dagens englekort. Og jeg helper med tarotkort også. Bare så det sagt, men det blir for avansert for I dag det. Litt for avansert I dag. Og da englekortene, ja. Sånn. Trekker vi da ett. Her har vært nesten som vifte. Ok, da trekker vi. Jeg skulle ikke se på dem. Å, herregud, nei, da må vi blande litt igjen. Her skulle jeg ikke vette, eller? Her skulle jeg ikke vette. Da var det et kort som ville opp. Et kort som ville opp, og det kan jeg si med en gang. Jeg have confidence. Og det kortet her kommer alltid opp når jeg har laget videoer før. Have confidence. Ha selvtillit. Det passer jo så godt, for at, ser dere ikke hvordan selvtillit jeg har? Ser dere ikke det? Og da, ikke sant, det jo nye det. Moving forward does not necessarily require you to have confidence in yourself. Confidence in God is enough, along with knowing that God works through you and with you in all ways. Today I'm not, today I'm somebody else, tomorrow I'm somebody else, or yesterday. Ikke bli ustabil, og ikke bare holde til en person. Så slipper du alle menneskene som har flyttet inn opp I høvet på deg. Nei, jeg tuller. Nei, jeg har ikke sånne personer som har flyttet inn I hodet mitt, altså. Ikke I det hele tatt meg. Neida. Nei. Altså, det av og til så det nesten sånn at det kan nesten se sånn ut, altså. Men... Nei, jeg har karakterer da, ofte. Karakterer som kommer fra meg her og der. Ikke så veldig mange, men en par tre stykker. Så man bruker da, vet du, å skifte litt sånn videokategorier og stiler. Men det her jo entertainment. Og jeg tror jeg veldig artig. Så for meg det her entertainment ganger tusen, ikke sant? Men kanskje for deg som sitter og ser på, så det her she sucks, det her noe jækla drit, sant? Det individuelt hva folk synes som andre mennesker. Ja. Så måtte jeg selvfølgelig gjøre sånn. Ja. Ja, nei, men altså, noen har litt sånn ironisk liv I mer måte. Det har jeg da. Så jeg kan skifte litt sånn, altså. Hovedpoenget mitt da at jeg vil ikke ta livet som veldig høytidlig. At vi alle har våre personligheter og adferder.
Men vi, det er det som er meningen. Vi skal være fargerikt fellesskap. Det er veldig viktig det at vi har et fargerikt fellesskap. Hvis ikke, så vi ikke noe fellesskap. Nei, vi alle liker dan, og vi kan ja... Det blir ikke noe sånn nyanser. Det blir bare svart og hvitt. Det kan ikke ha noe. Vi må ha nyanser. Vi må ha the shades, ikke sant? Fargenyansene. Vi må ha indigo. Vi må ha neongrønn. Vi må ha lilla. Vi må ha sjokkrosa. Ikke sant? Og det liksom... Jeg står for alle de fargene der. Og... bytte litt stil her. Jeg liker også veldig godt 70-tallsstilen. Som veldig brun og grønn, okergrønn og... Nei, brun! Okerbrun? Nei! Okerhjul! Ja, men altså, det er utøkret sånne veldig fine farger alltid, da. Jeg liker stygge wallpapers og tapeter på veggen og sånn. Fra 70-tallet. Jeg liker oransje lamper og oransje... møbler og sånn. Støgge møbler. For at det er støkt, det er fint. Så blander vi inn litt sånn futuriske ting, som litt sånn, kanskje litt sånn... holographic... stil, hvor fargene forandrer seg, ikke sant? La oss si... det finnes veldig masse sånne klær, vesker og sko. Det finnes klær og jakker også, som sånn holographic, ikke sant? At det forandrer seg litt når du går, så blir det sånn... alle regnbuens farger.